Ja, velkommen alle sammen til Del og Lær, og velkommen til Klimahuset. For oss i FutureBuilt, som alltid prøver å strekke oss i prosjektene våre, så er det viktig å finne gode måter å jobbe sammen på. Derfor skal vi i dag se nærmere på dette med samspillsenterpriser, som vi er nysgjerrige på. Og det kan jeg bare si med en gang at jeg er ingen ekspert på dette her. Jeg er en enkel gutt fra Uvdal, sånn at jeg er avhengig av at dere også hjelper med å stille gode spørsmål til innlederne etter innlegget, sånn at vi får mest mulig ut av dette her. Og det gjør vi på den enkle måten ved at vi rekker opp hånda. Og da får dere en mikrofon. Det er ganske mange som strømmer oss, både faktisk fra rundt i landet, men også i dag fra utlandet, sånn at da kan de også høre hva som blir sagt her inne. Jeg ville bare si noen ord om Klimahuset, siden vi er her. For dette er jo et FutureBuilt-forbildeprosjekt, men den ble ferdigstilt i 2020, så jeg følte at det fikk kanskje ikke den oppmerksomheten som det fortjente under pandemien. Jeg skal bare si noen ord om det, for her har vi altså et bygg med en bygningskropp som blant annet er optimalisert for dette med solceller og hybridventilasjon. Og vi har en ekstrem lavkarbonbetong, så det er støpt en såle her som både sparte mye betong i mengder, men også er en SEM-3B for de som er spesielt interesserte, altså en slaggbasert lavkarbonbetong. Og så har vi et fundament som er tilpasset rotverket til trea rundt huset her, for vi er jo i botanisk hage. Og så er det etablert en flomskogmark, som riktig nok er tørr akkurat nå om dagen, men bak her, der alt takvannet altså spys ut på ett sted. Så det er altså laget en sånn naturimitasjon der, som skal fange opp og håndtere det vannet gjennom året. Det er mange temaer som bakes sammen i ett bygg, og jeg synes det er en fin illustrasjon på hvordan vi i FutureBuilt har et ambisjonsnivå i prosjektene våre som gjør det veldig viktig å finne gode måter å samarbeide på, sånn at vi får modeller som fremmer tverrfaglighet og innovasjon. Og kanskje kan dette med samspillsenterpriser være til hjelp her. Så nei, nå skal jeg vise bildene da, mens jeg snakket om det. Sånn ser altså Klimahuset ut, det vet jo dere som sitter her inne. Og her ser vi altså hvordan takvannet kommer ned. Her er noen andre sånne innovasjonspunkter og temaer som vi jobber med, der vi har kommet bort og som har fått oss på tanken med å lage dette seminaret for å få ting til å jobbe sammen. Det ene, illustrert med det ombrukte hulldekke-elementet her, er jo dette med ombrukstematikken, som er et åpenbart eksempel på at vi må tenke på en annen måte og snu oss litt underveis i prosjektperioden. Så jeg har tatt med en hampisolasjon som et sånt eksempel på disse ultralavkarbonmaterialene som vi må lære oss å bruke i prosjektene våre. Og så har vi noen eksempler med mer sånne lavteknologiske løsninger for ventilasjon og energioptimalisering i prosjektene våre. Og dette er bare noe av temaene, men det er bare for å vise litt hva vi står i, og hva som kanskje vi kan bli flinkere på å samarbeide